Hei og velkommen tilbake til Kulturhuset i Tromsø, til dagens utgave av Filmprat på Filmfestivalen i Tromsø. Mitt navn Karsten Meinick, og jeg kommer fra Filmtidsskrift og Montage. Og i dag har jeg med meg to norske regissører som her med sin kinodokumentar Ishavsblod. Jeg vil ønske velkommen Trude Berge Ottersen. Hyggelig å ha deg. Takk, hyggelig å være her. Og Gry Elisabeth Mortensen. Ja, det meg, takk skal du ha. Nå skal dere dele en mikrofon i løpet av dette intervjuet, så det kommer vi til å få til å flyte veldig fint, jeg helt sikker på. Jeg vil starte med det grunnleggende, fordi for meg jo dere da ukjente fjes, nye filmskapere, som det alltid en glede i at hvert norsk filmår når det kommer noen debutanter som har en film som man virkelig legger merke til. Og det vil jeg si at filmen deres gjør. Den handler veldig overfladisk sagt om selfangst. Og med det utgangspunktet så kan man jo tenke, hva slags film dette? Er det en fryktelig, voldelig film? Er det en film om havet? Er det en film om samhold på en båt? Etcetera, etcetera. Så jeg tenkte vi kunne starte der. Altså, hvis du har lyst til å svare på det, Trude, denne filmen, hva er liksom den grunnleggende settingen for Ishavsblod? Det jo, vi ombord to måneder og med på en hel sesong på selfangst ute på Vestisen. Det kanskje ikke så mange som har hørt om Vestisen, men det mellom altså isen utenfor Grønland. Island, Norge, Grønland. Man fangster jo selv langs iskanten. Og filmen følger da karakterene ombord, og det jo veldig så mye som du sa, kameratskap og samholdet ombord og kulturen, så vel som bare fangstøyeblikket da. Jeg har hørt litt om filmen før jeg så den, og da var det noen som hadde sett den som syntes den var veldig bra, og så måtte jeg jo spørre, er det sånn at det veldig mye slakting av sel liksom oppe i kamera? For man, det jo ikke bare sikkert å lage en film hvor man skal portrettere selfangst. Den var jo, handlet jo om veldig mye mer enn bare selfangst. Dette miljøet på båten, de menneskene du blir kjent med, hvordan fant dere dem? Var det ideen til selve filmen, eller var det sånn at dere ønsket å lage en film om selfangst, og så fant dere dette miljøet? Ja, altså, det var jo egentlig Trude da, i begynnelsen som ble kjent med noen selfangere her i Tromsø. Og så var det jo ei skuta igjen da, og det jo en Bjørne Kvernmo i Alta som driver den, som skipper på den. Og med det som utgangspunkt så måtte vi jo på en måte bare ta dem vi fikk da. Fordi vi kunne jo ikke begynne å diktere hvem som skulle være mannskap. Og det jo litt sånn der, litt tradisjon også, at han finner ikke ut hvem som skal være mannskap før noen dager før. Da er det benka liksom. Så det var, ja, det her med å følge opp karakterene i forkant og bli kjent med dem, det var ikke så lett. Vi prøvde oss på det, men det ble så mye frem og tilbake, og noen som trakk seg, og noen som heisa på at det lot seg ikke gjøre. Så det ble liksom, når vi møtte opp der, så måtte vi bli kjent. Og det jo en klassisk dokumentartradisjon på sett og vis, at dere som filmskapere går inn, dere identifiserer miljøet på en måte, og så dere der med kamera. Kan du si litt om deres, eller din, deres bakgrunn som filmskapere? Hvor dere utdannet dere, og for jeg har ikke sett at dere har så mange filmer på baken fra før, så vi må jo bli litt kjent med dere, fortell. Ja. Jeg jo opprinnelig fra Kongsberg, og flyttet nordover for 13 år siden, og gikk i Alta på medialinja der, og så kom jeg til Tromsø og gikk på visuelle kulturstudier, en master, antropologisk dokumentarfilm, og der møtte jeg Gry. Hun tok også den utdanningen. Så det her jo første spillefilm da, i selskapet vårt som heter Koko Film, som basert her i Tromsø. Men da det jo interessant at dere ikke bare lager, det ikke liksom en 10-minutters dokumentar om selfangst, og så en 12-minutters dokumentar om noe annet, og så har dere mange sånne filmer bak dere før dere. Dere bare hoppet rett i det store lærte med en gang, med Ishavsblod. Men det sånn som jeg så filmen, så tenkte jeg, det jo noe med selve miljøet, altså denne reisen ut på havet med båten, menneskene ombord, den har jo noe episk over seg. Men antropologisk dokumentarfilm, det interessant at du nevner det, altså, Hva vil dere si at det skiller det fra den mer sånn intervjubaserte, kanskje undersøkende dokumentarfilmen? Hvem skal svare på dette her? Det er det samme. Det jo en litt sånn observerende film da. Det ja. Er det jo, for vi hadde jo lyst til å la folk få oppleve det å være med ut på ishavet, for det jo ikke veldig mange som har gjort det. Så gjennom den filmen her så håper vi jo at folk kan føle litt på hvordan det å være en selfanger. Det å vise en kultur og få litt forståelse for måten å leve på. Så rett og slett få et innblikk i en kultur du kanskje ikke kjenner så mye til. Ja. Men dere må jo ha vært med på båten selv. For når man ser denne filmen så skjønner man at de som har filmet alle scenene og
Og vi snakker jo også om et kamera som hopper fra isflak til isflak ut mot en sel som da er på vei inn på båten. Så kameraet har en veldig sånn nærværende tilstedeværenhet, og den må jo ha medført at dere som filmskapere har vært like tett på. Kan du fortelle litt om det? Dere skal lage filmen, og så innser dere, ja, vi skal også 2 måneder på selfangst, på en måte. Ja, det er jo selvfølgelig, altså de 2 månedene vi bodde ombord var jo noe vi aldri ville vært foruten. Det er noe av det største vi har gjort i hele vårt liv. Det var så fantastisk på alle mulige måter, selvfølgelig med sine opp- og nedturer. Men så, altså, selvfølgelig som filmskapere så var det jo også litt sånn vanskelig å vite. Vi kan jo ikke filme hele tiden hver dag, og liksom alltid være skjerpet og klar med kamera, ikke sant? Og identifisere de situasjonene der vi faktisk burde filme. Akkurat det var litt vanskelig, sånn under måltida, under henging i styrhuset, de dagene med bakking der det var dårlig fangst, for eksempel. Og være klar hele tiden og skjønne liksom, ja. Og når vi hadde bestemt oss for å ha en dag vi skulle være med og bare være mannskap, vi var jo med og flodde sel og tok del i arbeidet ombord, og hvis det da skjedde noe veldig fint, så var vi jo blodet og ferdig, da kunne vi jo ikke løpe inn og hente kamera. Da måtte vi jo spyle, så ja. Men dere har jo ikke noe nærvær i filmen selv, utover at dere er kameraperspektivet, så dere er jo på en måte der for oss, kan man si. Var det noen scener som, hvor dere var foran kamera som ble kjempebra, og så tenkte dere, nei, men vi kan ikke ha det med, fordi vi har bestemt oss for å være observerende? Eller gikk det greit? Ja, det er jo noen kanskje som ble klippt bort, fordi at Gry hadde jo mest lyd, og jeg hadde kamera. Det var jo noen ganger Gry sevinsa i bakgrunnen, som vi ikke kunne bruke, men det var ikke et stort problem, det var det ikke. Nei, jeg skjønner. Ok, så vi er ute på skipet. Denne filmen er jo, jeg tenker, ja, det er intime scener inne i båten, og vi ser hvordan mannskapet sover og arbeider. Men det oppleves jo virkelig som en sånn film som åpner seg på kinolerretet og virkelig puster ute på havet. Og da tenker jeg jo, jeg mener sånn, ikke for å trekke fram Titanic da, selv om det er den dumme første filmen man tenker på, men det er jo noen av de filmene som virkelig lar oss være ute på havet. De gjør jo den jobben som filmmediet er så fantastisk til. Man kan dra på noe man aldri får gjort selv. Jeg kommer aldri til å dra på selfangst, det skjønner jeg jo, men jeg fikk liksom være med litt i filmen deres. Og noen sekvenser er så, hvor dere også liksom lar historien hvile litt, og så ser dere bare på bølgene på vegne av oss på mange måter. Kan dere fortelle litt om det? For eksempel den ene sekvensen hvor de duver sånne lange, slake bølger og isflakene opp og liksom bare beveger seg etter, og så er det noen mennesker, noen selfangere der ute på. Sånne ting som det, skjønte dere med en gang da dere sto der at dette er, oi, her er det et øyeblikk liksom, eller? Ja. Og i klippen, hvorfor lot dere de være så lange? Var det liksom ikke fristende å få historien fort av gårde? Fortell litt om det. Altså, har du hørt om det polare suget? Ishavssuget? Nei, fortell. Det er jo Bjørne Kvernmo og kapteinen da, forteller jo om altså, fangstfolk og det polare suget. Har du vært ute på ishavet en gang, så vil du alltid tilbake. Det setter seg i kroppen som noe helt annet. Og jeg vil jo si at det er det, de der, som du sier, isen og alle de bevegelsene når det kommer bølger og så ligger det is oppå. Det er noe du aldri har sett, og det liksom bare fanger deg helt, og det å få la filmen puste og få den der rytmen som du også føler der ute, du er liksom, det er ikke internett, det er ikke telefon, og du får en helt sånn annen ro. Ikke frykt altså, bare ro? Ja, altså, du speiler jo kapteinen og styrmann da, som har kontroll på det her. Jeg har jo ikke peiling, sant? Så når det da, vi råka ut for orkan, og når styrmann da sitter med beina slengt opp i styrhusvinduet, da bare følger du hans rytme. Ja, for det er jo en annen sekvens som i seg selv er ganske fascinerende. Der tar dere også tid når det virker som om selfangstskuten blir til det romskipet i Gravity, hvor Sandra Bullock liksom svever rundt i fri gravitasjon. Det var nesten sånn følelse, fordi her er altså balansen totalt ute. Jeg fatter ikke hvordan dere har klart å holde kameraet stille. Og så er det jo da, for de som ikke har sett filmen enda, så er det jo da personer som står midt på gulvet som på en måte bare bøyer seg etter. Det var en ganske fascinerende bit. Det må ha skjedd mange sånne ting. Altså, hadde dere kamera for hånden til enhver tid? Altså på de her stormbildene så var det egentlig bare sånn, vi måtte bare bytte på hvem som skulle prøve seg rett og slett, og vi hadde et sånt eget stormkamera da, som man bare trenger en hand for å operere, så da var det liksom å holde seg fast med en hand og prøve å filme med den andre, men det endte jo opp med sykt mye blåmerker, og selvfølgelig vi prøvde jo også å plassere ut GoPro ut før stormen
grep tak, men det var jo ikke bestandig at vi klarte liksom å forberede det på den måten før det var for sent, ikke sant? Mm. Ja, og alle de kameraene vi satt ut før orkanen virkelig brøt ut, da var jo batteriet gikk jo med en gang. Og ja, det var jo de kalde dagene nå, så gikk jo batteriet med en gang når vi var ute. Skjønner. Så teknisk sett så var det en utfordring. Ja. I den sekvensen tror jeg hadde et favorittbilde som jeg bare må nevne. Det er et fantastisk øyeblikk hvor han ene, litt sånn garvede selfangeren, skjenker seg en kopp kaffe med fløte i. Ikke en sånn termokopp med lokk og som skal gjøre det praktisk. En helt sånn vanlig kopp og står og bare skjenker, og så balanserer han imot. Altså. Dere har krydret filmen underveis, synes jeg, med ganske mange sånne små øyeblikk. Og det vil jo alltid være en balanse, regner jeg med. Med det, liksom, det narrativ fremdrift, som man snakker om så ofte, og det å bare la noen øyeblikk få lov å leve. Og Solveig Melkeråen, som har regissert åpningsfilmen Tungeskjærerne, hun var her og snakket om filmen sin i går. Og da kom vi litt inn på det med at for dokumentarfilmer så er det jo ofte ikke nødvendigvis så presist hva filmen skal bli. Hun snakket om 100 timer opptak og har mange barn som er med som kan fortelle de utroligste ting. Den ene tingen er like fantastisk som den andre, men hva skal med i filmen? Så klippeprosessen er jo ofte da ganske sentral. Kan dere si litt om hva dere har hatt å hanskes med i klippen på dette prosjektet? For dere må jo ha hatt veldig mye materiale. Det hadde vi. Ja. Til klipperen skrek og gru. Jeg er jo veldig, veldig glad i å filme da. Mm. Så jeg filmer jo mye. Mm. Det var vel 300 timer da. Så de første ukene gikk jo bare til å velge med hard hånd, egentlig. Og det var fra to fangstsesonger da. Jeg var jo med et par uker i 2014 også. Ja. Men det var i klipp. Vi hadde jo utgangspunktet var jo det at vi skulle følge en sesong fra pakking og ordning før vi drar ut i isen, overfarten, fangsten og hjemreisa med salg av kjøtt langs, langs norskkysten. Mm. Sånn sett så hadde vi på en måte et utgangspunkt. Mm. Men så skjedde det jo ting underveis som vi ikke hadde peiling på. Det, vi har jo kalt det en action-dokumentar, da. Fordi det skjer så mye naturlig drama underveis, så vi hadde jo en ønskeliste med hva vi trodde kunne skje. Hva synes du, Gry? Oppfylte ønskelista? Altså, ønskelista er liksom bare en sånn bitte liten del. Den ble liksom bare... Det som skjedde var bare så mye bedre enn det vi hadde sett for oss, egentlig. Men altså, reisen gir jo en fast dramaturgi. Vi vet at det skipet må... Enten må det synke, eller så kommer det hjem. Og man regner med at det kommer hjem. Ja. Men underveis, jeg tenker på den porsjoneringen av disse øyeblikkene. Noen måtte det jo sikkert klippe ut, mens andre sånn det lille øyeblikket med kaffekoppen. Det er også... Hva var det annet hvor det var noe som sklir langs gulvet? Eller var det noen sånne øyeblikk? Og de synes jeg dere hadde vært veldig flinke til å liksom porsjonere ut. Men gikk dere mange runder i klippen med det? Er det mye frem og tilbake? Hvor lang skal filmen bli? Skal dere lage mer enn en film hvis dere har 300 timer materiale? Kunne dere laget en tv-serie? Fortell litt om de prioriteringene. Ja, altså det kommer jo en tv-serie da. Ja, men det er bra. Men det blir jo et helt annet produkt enn filmen, så vi vil jo anbefale at folk ser den her på kino. Ja, for den er for kinolærette, og da, det vil dere jo ikke kunne si om tv-serien, selv om materialet kanskje er det samme. Men jeg tenker, hvor lenge satt dere og jobbet med å utforme filmens endelige struktur i klippen? Ja, vi jobber jo i et halvt års tid, syv måneder eller noe sånt av og på da. Ja. Og var jo også med på litt sånne klippe-workshops, og vi hadde sånne klippe-mentor og sånne ting, men det, jeg vet ikke helt hva vi fikk ut av det egentlig. Det var en sånn fransk mann som liksom skulle hjelpe oss da. Men han skjønte jo liksom ikke helt det her. For eksempel da, så hadde vi med noen scener, de kommuniserer på en veldig spesiell måte om hvor det er sånn, man kan for eksempel stille et spørsmål under frokosten, og så er det ingen som svarer. Man kaster ut noe, og så er det ingen respons, ikke sant? Og det er jo litt av jargongen ombord. Mm. Og kanskje også litt... Ja, enkelte plasser i Nord-Norge for eksempel. Men alle sånne ting, det mente han bare, det var helt uforståelig for folk. Og det var bare, de virket bare frekk og rar, liksom. Mm. Så det var litt sånne ting som ble på sånn en kulturkrasj, egentlig. Mm. Vi har jo hatt med oss Anders Teigen, det er jo han som har klippet. Ja. Og han har gjort en fantastisk jobb, så han har jo vært med og diskutert veldig mye og tatt veldig eierskap i filmen. Og vi har en veldig sånn at vi kan krangle en del da, Gry og jeg, når vi er i prosessen, og det tror jeg er veldig bra. Og Anders ble også med litt på den der knuffinga, så sammen så har vi på en måte kranglet oss fram til resultatet. Skjønner. Ja. Apropos at dere nevner Frankrike her og en fransk klipper, så når jeg hører ordet selfangst, så det første jeg tenker på er faktisk Brigitte Bardot, den franske filmstjernen, som er en av de store liksom kritikerne av enhver form for
drap eller slakt eller fangst eller hva nå enn det måtte være, så lenge det rammer dyr, så er hun i protestmodus. Og det er berømmelig ut fra det perspektivet hun tar. Så jeg må jo spørre, altså selfangst, da dere gikk i gang med dette, tenkte dere på hvordan forberedte dere på den potensielle kontroversen knyttet til å portrettere selfangst? For det vil jo være noen som mener at selfangst bør totalforbys. Kan dere si noe om det? Hvordan forberedte dere dere, og hva tenker dere om det nå som filmen er ute? Sånn i forhold til, ja, vi har hatt verdenspremiere i Amsterdam da. Ja, og da, på IDFA. På IDFA, ja. Ja. Og da tenkte vi jo at vi kom til å få mye motstand, veganhovedstaden i Europa. Så da har vi jo, vi fikk faktisk en PR-rådgiver i Danmark, ja. Og ringte han, og da, han ville vi skulle fjerne en del blod på plakatene, og vi hadde en del sånne, vi har jo laget litt sånn sirkus med selfangerne rundt hele filmen, da, for å skape litt oppmerksomhet. Ja. Og mye av det handler er kanskje litt på kanten, så han mente at vi måtte liksom fokusere litt mer på at det er tap av kultur og... Mm. Så ut av de markedsføringer så måtte vi fjerne blod da, for ikke frastøte oss folk som i utgangspunktet kanskje er mot. Ja. Men jeg tenker i forhold til det å håndtere den offentlige samtalen om noe som kan være kontrovers, så må man uansett ta den samtalen. Men i forhold til hvor dere var da dere lagde filmen, jeg ser noen steder når det er en sel som skal bli avlivet eller bli ferdig avlivet før den tas opp for slakt, så er det jo et visuelt grep med at det av og til drar ut av fokus, eller at det klippes akkurat sånn. Tarantino ville jo vært stolt av hvor mye off-screen violence dere går for her, for det er jo sånn, man skjønner jo hva som skjer, bare man bare får ikke se det. Var det en strategi dere visste helt fra starten, at dere ønsket å unngå å gjøre det til en eksplisitt film? Jeg kan jo si i forhold til når jeg filmet da, så... altså selfangerne har så mye kunnskap og respekt for naturen og dyra, så jeg hadde jo veldig lyst til å filme det på en respektfull måte. Jeg hadde lyst til å vise hvordan selfangsten faktisk foregår, men gjøre det så spiselig at folk klarer å se det. Få blod på rød blod på hvit is er jo ikke vakkert. Eller jeg synes jo det er vakkert, men det Tarantino kan jo, synes det er vakkert. Ja, og jeg synes også det er vakkert. Men å gjøre det på en litt sånn at du kan se det uten å bli helt frastøtt. Og det jobbet vi også litt med, eller tenkte vi på i klippen da, at folk må bli vant til det. Så på en måte at vi dryppet mer og mer blod utover i filmen, startet forsiktig. Ja, forsiktig, sånn at folk ventet seg til det. Ja. Vil du tilføye noe på det? Ja, jeg kan jo legge til at det her blodproblemet er jo ikke over, for vi skal jo lage en sånn TV-versjon som vi skal selge til utlandet, ikke sant? Og der er det jo allerede, har vi fått noen avslag, sånne, altså, folk som opprinnelig var interessert i å kjøpe filmen, for eksempel noen fra Kina her i romhjula som var veldig på å skulle kjøpe filmen en TV-kanal. Og dem, til slutt så ble de enige om at det var for mye blod da. Og da kan man jo liksom, da kan vi jo diskutere litt sånn, vi vil jo ikke tilpasse det etter sånne type ønsker, men allikevel så er det jo kanskje de folka som trenger mest å se den filmen, dem som ikke er vant med å se blod, ikke sant? Så det er ikke helt ferdig å diskutere der egentlig. Nå er det siste gang jeg nevner Quentin Tarantino, men det han gjorde i Kill Bill var jo bare, hun blunker, og så blir det svart-hvitt, og så er det en forferdelig voldsom scene for de som husker den, og så blunker hun, og så er det tilbake i farger. Ikke det at, men det, er jo, det ligger jo noe bak dette, det er jo en grunn til at folk reagerer. Og jeg tenker jo at filmen er såpass fokusert på den tradisjonen. Altså, man merker jo at dere ikke har ønsket å lage en brutal film om seler som må bøte med livet for våre fangsttradisjoner. Men det er jo på en måte også en døende fangsttradisjon her, som jeg synes sakte men sikkert tar liksom tematisk fatt i oss da. Kapteinen, rekrutteringen av denne unge junioren som aldri har vært med ut, han som på en måte er hovedpersonen, kanskje med skjegg, hva heter han igjen? Espen. Espen, ja, som jeg synes har et veldig sånn sympatisk måte å... Og litt sånn stoisk ro overfor alle situasjoner som oppstår. Og så tenker man jo, er dette noe som kommer til å forsvinne ut av kulturen vår av seg selv? Eller kommer det til å komme en eller annen regel eller lov en gang som skal beskytte selen og si at det ikke snakker om å ha noe mer selvfangst? Hvor står egentlig den situasjonen nå? For vi får jo ikke noe svar på det i filmen. Nei, det er jo fortsatt lov med selvfangst i Norge. Importforbud i EU.
Det har vært siden 2007. Alle selprodukter? Ja, alle selprodukter. Mm. Men det er fortsatt lov i Norge da. Men det er jo bare den her siste skuta som er igjen. Ja, for det sier dere jo at hvis det er den siste skuta, så er jo faren stor for at det stopper opp. Absolutt, og så er det jo det at de er jo selv råka nå av den globale oppvarmingen, for isen forsvinner jo, og da er det jo mye vanskeligere med selvfangst selvfølgelig. Mm. Men det er jo to sånne ting da, som filmen lett kunne liksom tatt sånne omveier eller anekdotiske runder. Dere kunne gjort noe på miljøproblematikken, og dere kunne gjort noe på kontroversene. Jeg vet ikke om dere vurderte det en gang, men dere har jo valgt veldig fokus på samhold, mennesker, fangst, i pakt med naturen. Jeg synes det er en veldig rørende bit når en isbjørn kommer inn der, og liksom, så stopper liksom alt litt opp. Menneske ser på isbjørn, isbjørn ser på menneske. Det er nesten så det eneste mangler er at de bare sier sånn, peace, og så kjører de videre. Eller, var dere hele tiden bestemt på at det skulle handle om det, eller var dere innom å vride mot for eksempel miljøproblematikk, for eksempel en, på en måte en debattfilm om selfangstkontrovers? Ja, altså... det ville bli en helt annen film. Definitivt. Og vi tenkte jo liksom, hvordan kan vi bruke filmmediet til det det kan gjøre best, ikke sant? Og det er jo kanskje det å la folk få den opplevelsen av å være på en hel sesong der ute i Vesterisen, ikke sant? Så tenkte vi at debattene rundt egner seg kanskje bedre i aviser eller rundt det her bordet eller rundt deres bord. Så kan man jo tenke selv. Ja, for det er jo mange av de bedre eksemplene på debattskapende filmer er jo filmer som i seg selv først og fremst legger noe frem og sier, se på disse menneskene, se på denne historien, og så får man jo se om det blir en debatt. Mm. Og nå har jo filmen hatt, som dere sier, internasjonal premiere i Amsterdam, og så har den her premiere på filmfestivalen i Tromsø. Hvilke samtaler har kommet av de dere har fått reaksjoner fra om filmen? Eller er det sånn at dere venter på at dette skal starte? Nei, altså når vi var i Amsterdam da, så var det jo flere som kom frem til oss etter visninga og hadde tårer i øya, og flere av dem var vegetarianere. Og da sa de at i utgangspunktet så var de veldig skeptiske og var sånn, nå orker vi å se den filmen her. Men så sa de at vi hadde treffet en nerve da, som gjorde at de ble veldig lei seg på slutten av filmen, men det var ikke fordi selen ble drept, men fordi at selfangerne mistet kulturen sin. Og i dagens samfunn så mister man jo veldig mye gammel tradisjon og stenger stadig vekk dører for gammel kultur. Så det er vel kanskje noe med at vi har treffet den der nerven der. Mm, ja, og i Norge da har det vært noe... I Tromsø er kanskje ikke stedet hvor de største kontroversene rundt selfangst oppstår, men hva har dere for planer for filmen i forhold til landet for øvrig? Skal den gå på vanlig kino for eksempel? Ja, det skal den fra 17. mars. Ja. Mm. Tungeskjærene har premiere 10. mars, var det ikke sånn det blir... Det blir et møte der mellom, og det er jo, altså jeg kommer jo ikke inn på det i sted, men det må jo bare sies at av en eller annen grunn så synes vi ikke skrei som tas opp av havet, kappes hodet av, kappes tungen av, det blir på en måte ikke omtalt som så groteskt, men selen er på en måte i en annen sjanger. Jeg sier ikke at vi skal gå inn på en stor debatt om forskjellige dyrearter og hvem det er mest tragisk at, og hvilken fangst som er mer ille enn andre, men det er jo interessant. Ja, vil du si noe om det? Jeg må bare si til det her at du nevner at det er kontroversielt og sånt. Jeg må bare si at for min del så klarer jeg ikke helt å skjønne dyrevelferdsmessig at det er kontroversielt i det hele tatt. Nei. Fordi de ligger på isen, får et skudd i hodet mens de sover. Og så er det rett på isen å sjekke med hakapikk og blodtapping. Så jeg kan ikke tenke meg en fangstform eller et kjøtt som er mer dyrevelferdsmessig etisk korrekt. Jeg kan ikke forestille meg det. Og det er veldig, filmen deres portretterer jo det veldig rent. Jeg følte det selv. Jeg var litt sånn nysgjerrig. Jeg har personlig ikke noen posisjon i den ene eller andre veien. Mm. Jeg har ikke spist selkjøtt før. Jeg har veldig lyst til å prøve det. Men det er interessant at dere har en så ren portrettering av fangstmetodikken. Det bruker dere også veldig mye tid på. Så jeg tror at den pedagogiske effekten for en fra Oslo eller fra et annet sted, da, den er jo til stede. Men jeg synes det er interessant å tenke på at vi lever i et samfunn nå hvor det er veldig mye politisk korrekthet. Folk går jo på tærne rundt alle mulige spørsmål. Og hvis man kan bli indignert over noe, så skriver man en kronikk så raskt man kan. Og det er jo vanskelig for filmen deres å unngå å havne i skytelinjen. Da. Men, jeg kan jo si utgangspunktet mitt for å ville lage den filmen her, da, for jeg var vegetarianer selv i 12 år. Ja.
Og så ble jeg kjent med noen selfanger og begynte å diskutere. Mm. Og når jeg da ble interessert i tematikken og ble kjent med selfangerne selv, så nå spiser jeg faktisk sel da. Ja. Så Gry kaller meg seletarianer. Seletarianer, bra begrep. Ja. Og, når jeg, og det er jo fordi at jeg er søring. Jeg visste ingenting om selfangst fra før. Jeg skrev under kampanjer mot selfangst når jeg gikk på videregående. Ja. Så når jeg nå reiser hjem til Kongsberg, og når jeg fortalte meg at jeg ville lage film om selfangst, så møtte jeg jo folk som spiser kjøtt, som er imot selfangst. Og da skjønner jeg ingenting. Vil man heller spise kylling, som er opp, ja, som har ikke hatt et liv, og oppdrettslaks, det heier man fram, men ikke, men er mot selv. Og andre former for vilt i Norge er det jo ikke engang debatter om. Nei. Ryper og reinsdyr og alle disse forskjellige, elg selvfølgelig, så det er vel, ja. Men det er en veldig stor samtale. Vi har kommet til slutten av vår samtale, det vet jeg. Men jeg synes det var fint å få kommet inn på disse temaene. Jeg må si navnene deres igjen, sånn at lytterne og leserne våre får det med seg. Trude Berge Ottersen og Gry Elisabeth Mortensen. Vi gleder oss til å se hva mer av film som kommer fra dere, og de miljøet dere er en del av her oppe i Tromsø. Tusen takk for filmen Ishavsblod, og lykke til med kinolansering. 17. mars. 17. mars, alle sammen. Og takk for at dere kom hit. Ja, det var innmari trivelig. Takk for at dere kom, og at dere kom her.